No, mun elämä Juhana ja Attana rihtaa nuoremusparni. Isä kulhetta. Mun alkangal saamekilli ja mutta mun verran muisteli, että mun verran tarkillin kun mun so hui olu ohpas, että jos kuitenkin jos mun mohti eläväiksi, että kanske haalit kullat täällä ja vai dahi miten mun valtan tarkilli valtan dan saakastallama. Denne samtalen ska vi snakke mye om idrett. For idrett har vært min hjertenær i all min tid som menneske så lenge jeg har levd. Jeg 62 år, og idrett har betydd veldig mye for meg. Og jeg har holdt på med idrett siden jeg var guttunge, og takket være mine foreldre som også var veldig interessert i idrett, og de var alltid pådrivere på at det å drive idrett, det var en veldig fin sak. Og det som jeg for det meste gjorde når jeg var barn og ungdom, var jo hoppe på ski og gå på langrennsski, det vil si kombinert. Og det egentlig kombinert som egentlig var min første sånn idrett, hvor jeg liksom på en måte hevda meg utover Kautokeino. Jeg begynte allerede, den første turen jeg husker når jeg var ute og reiste, da hadde jeg ikke egentlig lov å være med i nordnorsk mesterskap i hopp og kombinert. Den gangen deltok jeg bare i hopp. Det her var i Harstad. Det var på vinteren i 72, og den sommeren 72 fylte jeg 12 år, og aldersgrensen for å være med var 11 år. Men så hadde vi jo han, en som het Isak Thomas Triumf, som var veldig pådriver den gang når det gjelder hoppmiljø i Kautokeino, sammen med Olof Malin og den gjengen der. Og han sa at vi påmelder deg i 12-årsklassen. Du blir bare med. Selv om du 11 år, så skal du være med. Og det var jo, for meg var det jo kjempeartig. Og den gangen hadde jo Kautokeino mange hoppere og skiløpere, og begge mine brødre var jo med, og en hel gjeng. Og den gangen hadde jo Hagbart Eriksen buss, og i det slaget brukte å leie buss hos Hagbart, og det ble jo leid buss, og sjåfør var Rolf Christensen. Vi kalte han for Gågge-Rolf, men han het Rolf Christensen, og han var også veldig glad i det her med skisport og hopp. Og han var sjåfør, og vi startet til Harstad og deltok, og for meg var det jo her en kjempetur, og det var jo langt. Det jo ganske langt fra Kautokeino til Harstad med buss. Og turen gikk veldig bra, og jeg husker at jeg ble nummer 6 i den konkurransen. Første gang jeg var med i Nordnorsk mesterskap. Andre ting som jeg husker veldig godt at min eldstebror Johan Mattis var veldig god å gå på ski. Han ble nummer 5 i sin klasse i langrenn. Og det å bli nummer 5 i Nordnorsk mesterskap var egentlig en fantastisk prestasjon. For der var det masse deltakere. Så det var egentlig starten på min kombinert karriere, at jeg fikk delta på Nordnorsk mesterskap. Og da gikk det jo slag i slag. Jeg var med i alt av konkurranser i Finnmark. Det var kretsmesterskap, det var Finnmarksmesterskap, det var Nordnorsk mesterskap, og det var masse sånne. Og den gang var det jo nesten hoppkonkurranse nesten hver helg, og vi var ofte i Alta og hoppa, og vi kjørte til Kirkenes, og egentlig hele Finnmark og hele Nord-Norge. Så det var en veldig artig tid, og jeg husker jo det som det var i går. Og jeg har jo, og etter hvert så, vi har jo Sandlia her som rett over elva her, og da jeg var guttung var jeg ofte der og hoppa alene.
bare jeg som midt på dagen. Da brukte jeg å si til mamma at nå får jeg over på andre siden av elva, jeg skal hoppe, og jeg husker jeg bruker å si til henne at du må bare følge med på kjøkkenvinduet, og når du ser når jeg hopper, og så må du følge med om jeg kommer opp gående, for det kan hende at jeg faller og slår meg. Men heldigvis så gikk jo alle gangene veldig bra, og vi var jo nesten daglig der og hoppa, og de andre hoppbakkene vi hadde her, jeg husker skolebakken var jo en bakke som vi begynte på første snøen. Etter hvert så hadde vi også en bakke her oppe der hvor Torleif Michaelsen hadde sitt hus. Og der var noe som het Smedbakken. Så vi drev og hoppa i skolebakken og Smedbakken før vi kunne gå opp i Sandlia. Sandlia var egentlig en veldig stor bakke for meg i begynnelsen. Men jeg var 10 år første gang jeg hoppet over storbakken i Sandlia. Og det husker jeg faktisk også at jeg var kjemperedd. Det var skummelt å være en 10-åring hoppe i en stor bakke. Men det gikk bra, og man blir jo tryggere og tryggere. Og det som når man er ung og uredd, så man tenker ikke konsekvens. Man bare gjør det, for man synes at det her er artig. Det var jo, jeg har fortalt at det var jo liksom starten på min egentlig en god karriere når det gjelder kombinert. Og kombinert har jo vært og ski og hopp i Kautokeino, veldig sånn der populær idrett. Og som jeg nevnte, så deltok jeg jo i mange konkurranser, Nordnorskmesterskap og etter hvert Norgesmesterskap. Jeg var jo blant de 2 beste, stort sett, gjennom hele min oppvekst, fra jeg var 12 år og frem til jeg var ganske voksen. Jeg hadde gode aner til å være hopper og være med i idretten. Og det var vanskelig å komme til det som kalles for hovedlandsrennet. Jeg skal være ærlig og si at det å komme fra Indre Finnmark, Kautokeino, som same, var veldig tøft i den tida. Det var vanskelig for vi hadde ikke folk som på en måte var med i det som kalles styr og stell, skikrets og den type ting. Det var de som plukket ut hoppere og løpere som skulle være med i det som kalles hovedlandsrenn, eller Norgesmesterskap for yngre. Og jeg var egentlig kvalifisert veldig mange ganger, men dessverre så ble jeg forbigått. Og det ble jo tatt opp, spesielt Olof Malin var ofte og påpekte det at det er rart at det var ingen fra Indre Finnmark som ble tatt med, selv om de viser gode resultater, bedre enn de som ble tatt ut. Men det på en måte, den følelsen hadde vi, at vi måtte prestere litt ekstra. Første gang jeg var med i NM, da var jeg yngre junior, 16 år, og ble tatt med å være med i NM på Raufoss. Det var egentlig da karrieren min skjøt litt fart, sånn litt opp i Norgestoppen. Da, i og med at det første rennet jeg var med, altså NM, så vant jeg kombinert hopp på Raufoss, og ble nummer 2 i NM. Det vil si sølv. Og Skiforbundet hadde jo aldri hørt om meg, og kom liksom fra intet. Og det var jo for meg var det jo en fantastisk tid å være med, og jeg var jo selvfølgelig veldig glad og stolt og bli nummer 2 i NM, og gjøre det så bra i hopp, som egentlig var det var jo det som var min favorittgren, hopp, og jeg fortsatte og gjorde det bra egentlig. Jeg
Finnmarksmester, Nordnorskmester det året, og når våren kom, når sesongen var over, så ble jo han, jeg tror det var Olaf Malin som var leder i skigruppa den gang, og kontaktet meg og sa at han har hatt telefon fra Norges Skiforbund. Og ja, hva det var? Nei, de snakket litt om deg og spurte hva type jeg var, og for de hadde ønsket om å tilby sånn her landslagsplass til meg. Jeg ble jo veldig overrasket, og liksom, ja, det her var jo spennende, og jeg ble jo tatt ut, og var veldig glad for det, og da fikk jeg liksom føle på hvordan det å være toppidrettsutøver i Norge. Jeg hadde jo aldri vært borti det her med vi ble sendt til Oslo da, vi skulle ha samling, og det var første gang jeg var med i sånn her type så profesjonelt. Og da var det snakk om at når det gjelder skiutstyr og den type ting, min far og mor og selvfølgelig idrettslaget var jo, Olaf Malin var jo en slags sånn her sportforretning for oss. Vi måtte jo kjøpe alt utstyr hele tiden, men når jeg kom på landslaget da ble vi jo sagt at nå skal dere få ski. Dere får alt av utstyr. Og jeg har faktisk den dag i dag en sånn her type boblevest som jeg har hengende i klesskap fra den gang som jeg fikk. Og den skal jeg beholde så lenge jeg lever som minne sånn her at jeg har vært med på det, og hvor annerledes det var å komme fra Kautokeino og være med på landslaget. Og liksom være sånn proff sånn, i forhold til det med å få utstyr og den type ting. Og det var jo liksom stas, og da kunne man liksom på en måte satse og liksom sette mål. Etter det så da gikk jeg på det året når jeg ble med på landslaget, så gikk jeg på skole i Bardufoss på sånn her skilinje, skigymnas. Og det var første året jeg var der. Og så reiste jeg andre året til Trysil. For det var et ønske fra Norges Skiforbund at vi skulle komme nærmere Østlandet. I og med at det var vanskelig å på en måte reise herifra. Det var langt, og det var liksom på en måte bedre at de ofte kunne samles der nede. Og det gjorde jeg. Og var der, og vi hadde masse samlinger. Veldig mange samlinger i Trondheim. På sommeren, for de hadde plassbakke der. På vinteren var vi ofte andre steder, Lillehammer-området, også Trondheim. Og jeg fikk være med på mye. Etter hvert så ble jeg litt sørpå der, jeg var i militæret, og jeg var jo på landslaget, jeg var fra 16 til 20. Først på juniorlandslag, og så etter hvert rekrutteringslandslag. Men jeg skal fortelle en historie før jeg ble tatt på landslag. Jeg ble sendt av han Olaf Malin første tur sørover, til å være med i en sånn der type landsrenn i kombinert i Lillehammer. Jeg hadde aldri vært og reist til Oslo. Det var første turen. Da var jeg året før jeg ble tatt ut på landslag. Og det var jo veldig organisering, og jeg skulle komme meg til Alta, og så fly fra Alta til Oslo. Da var det jo Fornebu. Det er ikke mange av de her yngre garder som vet hva Fornebu er, men det var jo flyplass der. Nå er det jo Gardermoen. Og vi måtte jo planlegge det her godt, men heldigvis så hadde jeg Johan Clement Karlstad i Oslo. Han var statssekretær og bodde i Oslo da, og Olaf Malin tok kontakt med han om ikke vi kunne liksom på en måte, at han kunne bistå om at jeg kom meg til Lillehammer på en eller annen måte.
Men han tilbudte meg å kjøre dit, så det var sånn at han var en sånn der kontaktmann i Oslo, og vi planla godt, og vi planla at jeg tok fly, og flybussen inn til Oslo, til SAS-hotellet. Første reisegutt, skipose, masse, altså langrennsski og hoppski, og masse hopputstyr og langrennsutstyr, og tok bussen til SAS-hotellet, og jeg trodde jo at det her var Kautokeino, og det var ikke så ille å være i en storby, og gjorde akkurat det jeg kanskje hadde gjort i Kautokeino. La skiene og utstyret utenfor hotellet, og plasserte inn til resepsjonen, og skulle ringe til Johan Clemet, og han tok telefonen og sa, ja da, han kommer og henter meg. Bare gå ut og vent, så kommer han. Ja, jeg var jo veldig glad, og veldig sånn glad for at nå får jeg hentet, og gikk ut og kom ut døra og ser bare kofferten min. Hva har skjedd? Hvor er skiene mine? Og jeg fikk liksom småpanikk. Så sprang jeg først rundt et hjørne og tenkte, svarten, har jeg lagt skiene en annen sted? Og sprang rundt og ingen ski. Jeg var helt i panisk. Og jeg gikk inn til resepsjonen og sa at jeg vet ikke, jeg hadde ski her utenfor, men de er borte nå. Så jeg visste jo ikke hva vi skulle gjøre, og da måtte jeg bare sitte og vente til Johan Clemet kom. Og han kom og sier at mine ski er borte. Og så sier han at de er sikkert blitt stjålet. Og det var det. Og de skiene så jeg ikke mer, og de var borte vekk. Men, så vi ble jo litt sånn der oppgitt og si at jeg skal jo til Lillehammer i morgen, og ikke har jeg ski, og hva skal vi gjøre nå? Så sier jeg at vi må ringe til han Olaf Malin. Han må nå kanskje hjelpe oss. Og vi ringte til Olaf Malin og sier at vi har mistet skien til Isak Ole. Han er borte. Og alt stavene er borte, og han har ingenting. Han skal til Lillehammer og være med i konkurranse. Og jeg nevnte jo Olaf Malin, han var jo en slags sportsforretning for oss, og han hadde jo kontakter i Norge da i forhold til det her med skiveleveranse. Han har jo fått skiveleveranse til Kautokeino flere ganger til oss når jeg var yngre og andre i Kautokeino. Så han sa at han skal prøve å få kontakt med de her som selger ski. Og det gjorde han faktisk. Og de han fikk kontakt med var hovedforhandleren til en skileveranse som het Kneisel. Og når det gjelder Kneisel, så ble vi oppringt av de som er importør av Kneisel i Norge, og sier at dere bare kommer til dem i morgen. Dere møter opp i morgen tidlig, så skal de ordne ski til oss. Og sånn gikk det. Vi fikk helt nye ski, hoppski og et par langrennsski og staver og sko. Og vi fikk smurt dem, og alt var på stell. Og det er det egentlig som gjorde at i min ettertid så har jeg bare brukt Kneisel ski som mine ski. Også når jeg kom på landslaget. For da ble det spurt hva type ski vi ønsker som vi skulle få bruke. Og da sa jeg at jeg skal bruke Kneisel. For de har vært min skileverandør da jeg mistet mine ski i Oslo. Så det var egentlig det som gjorde at jeg mistet skien og fikk nye ski av Kneisel. At jeg begynte med Kneisel også i ettertid. Så det var en veldig fin historie. Så det var det som er. Og tilbake til landslag og det å være med i kombinert. Og jeg var jo med i masse renn og gjorde det sånn rimelig greit. Men den tida var jo ikke sånn at vi fikk penger for å delta i idrett. Og det er klart at når man må tenke litt fremover i tid, og etter at jeg var ferdig i militæret, så reiste jeg jo hjem, for jeg hadde jo ikke
noe annet å gjøre da sørpå. Og jeg kom i en sånn her type dilemma når jeg kom hjem. Hva skal jeg gjøre nå? Nå er jeg ferdig i militæret, jeg har gått på videregående idrettslinje, og må jo tenke på fremtiden i forhold til yrke. Hva skal jeg leve av? Og jeg kom hjem, og etter militæret så var jeg jo da 20-21 år. Når jeg kom hjem så fikk jeg jo plutselig telefon etter militæret. Jeg kom hjem sånn på høstparten. Da fikk jeg telefon fra rektor på ungdomsskolen. Da var Ellinga og hette rektor. Spurte om jeg hadde jobb nå etter militæret. Nei, jeg har ikke jobb. Men kunne du tenkt å være sånn vikarlærer hvis den trenger vikarer på ungdomsskolen? For det var jo kanskje ikke så enkelt å få tak i vikarer den gang. Jo, selvfølgelig. Det kunne jeg tenke meg. Og da ble jeg jo ringt opp ofte, og var vikarlærer hele det året, samtidig som jeg drev og trente og satsa på min idrett kombinert. Da var jo vi flere som drev med kombinert her. Jeg fikk jo med min eldrebror Adam. Han ble jo veldig glad i kombinert sport, i og med at jeg hadde vært med på landslag, og jeg var involvert i det. Og han begynte også med kombinert, sammen med avdøde Arne Malin. Han var med, Isak Morten Hetta, og vi var en hel gjeng som drev med kombinert her i Kautokeino, og det var et veldig flott miljø. Og det ga jo inspirasjon til flere, og vi var jo en kjempegjeng, mange som drev med hoppa på ski, og det var jo et kjempemiljø her, og vi deltok jo på masse renn, og Kautokeino hadde jo kanskje den største troppen hver gang vi var ute og reiste. Og det året gjorde jo at jeg jobbet her og satset på kombinert, og etter hvert så ble det jo sånn at jeg likte det yrket, læreryrket, og tenkte at det her er noe som jeg skal satse på. Og søkte da meg på lærerhøgskolen videre, og fortsatte da i Alta, og da var det jo miljøet der i kombinert var jo også kjempebra. Tor Oskar Thomassen var jo der, og Ivar Olsen, som også har vært på landslag, Knut Leo Abrahamsen. Og etter hvert så kom jo Joar, Eira Rasdal inn i bildet, og at miljøet her i Kautokeino og Alta var jo veldig bra i forhold til kombinert hoppsport. Og vi i Kautokeino, vi var jo veldig ofte i Alta og trente sammen med dem. Og vi var som egentlig en familiegjeng som drev og reiste rundt omkring og deltok på forskjellige. Min bror Adam og Isak Morten og Arne, Joar, de har jo også vært med i NM og etter hvert og den type ting. Så det var en veldig fin tid. Og det gikk jo sånn at jeg begynte på lærerskolen, og etter hvert så begynte man jo på en måte trappe ned. For jeg spilte jo også fotball parallelt med når jeg kom i 20-21-årsalderen, etter at jeg kom hjem. Så ville de at jeg skulle involvere meg i fotballen også her. Og det gjorde jeg jo, drev både med hopp og kombinert og fotball på sommeren. Så jeg drev jo idrett året rundt en gang. Og det har gitt meg veldig mye gjennom tiden. Og etter hvert så når jeg gikk på lærerskolen i Alta, så ble det jo mer og mer fotball og mindre kombinert og ski. Men jeg deltok likevel med i det, og etter hvert så ble jeg jo ikke med i landslaget, jeg mistet jo plassen, men likevel så var jeg med i kombinertsporten og var med både i Nordnorsken og NM, og spesielt i Troms har vi vært veldig mye i Mobakken og deltak. Også på Rognan, der har jeg vært mye, for ofte var det Nordnorskmesterskap der, sammen med Mo i Rana. Og fotballen ble jo mer og mer liksom for meg en førsteidrett, og
Jeg var jo 3 år i Alta på lærerskolen frem til våren 85. Da var jeg 25 år. Og da ble det jo sånn at for jeg hadde ønsket å utdanne meg mer som innen idrett. Og da reiste jeg faktisk til Oslo sommeren 85. Og da ble egentlig skisporten på en måte lagt bort. Og når jeg var 25 år så var det fotball all in. Og jeg var i Oslo da og ønsket meg å prøve å satse litt på fotball. Og det var da jeg liksom på en måte kom meg inn i Strømsgodset i Drammen. For greia var den at Tor Sara var allerede i Oslo da, og i Strømsgodset. Og han sa at når han visste at jeg kom til Oslo på idrettshøyskolen, sa at bli nå med, med han på trening til Strømsgodset. Så får du se hvordan det er, og så får den se hva type fotballspiller du er. Og så gjorde jeg, og gikk så bra at jeg fikk kontrakt med Strømsgodset, og var der faktisk i 2 år, 2 sesonger. Sesongen 86 og sesongen 87. Og spilte da for Strømsgodset i 1. divisjon og 2. divisjon. Og det var egentlig på en måte starten på min den andre karrieren som jeg kaller for fotballkarrieren. Så ble det sånn at det å få jobb, jeg hadde jo egentlig jobb her. Jeg var jo ferdig lærerutdannet og 2 år på idrettshøyskolen, og Olaf Malin var da blitt rektor på ungdomsskolen etter Elninga. Og han ringte faktisk meg til. Han visste at jeg var ferdig på idrettshøyskolen og sier at ok, Isak Ole, nå er det jobbledig her. Kommer du hjem til Kautokeino? Selvfølgelig. Nå kommer jeg hjem. Og jeg kom da hjem i 87, og fotballen i Kautokeino var egentlig veldig bra da. Mikkel Bongo var jo her som trener, og var i sånn oppgangstid. Og vi var jo kanskje en av de bedre i Finnmark, nesten på høyde med Alta IF i den tida. Og jeg hadde jo tatt trenerutdannelse i Oslo på idrettshøyskolen, fotball, og selv var fotballspiller. Og Mikkel Bongo var jo veldig glad for at jeg kom hjem, for da fikk han jo hjelp. Og jeg kom da hjem i 87, og fortsatte da karrieren min her i Kautokeino som spillende hjelpetrener for Mikkel Bongo. Og ble etter hvert hovedtrener. Og for da etter hvert i starten av 90-tallet til Alta. Var 2 år der som trener, og da som spillende trener. Og det her var høsten 92. Da reiste jeg til Alta og ble trener for Alta i 93 og 94. Og det var den karrieren da liksom på en måte, trenerkarrieren min startet på ordentlig da jeg var i Alta den perioden. Jeg var jo spillende trener der. Og det gikk jo så bra med oss i Alta da, at vi rykket opp for første gang et lag fra Finnmark opp i Allnorsk 1. divisjon. Og spilte der da i 94. Men jeg avsluttet jo min trenerkarriere der i 94. Selv om de hadde et ønske at jeg skulle fortsette, også siden vi hadde rykket opp, og vi hadde klart oss bra i 1. divisjon det første året. Men det ble noe sånn at det passet at jeg kunne ikke være der. Så jeg reiste tilbake til Kautokeino og fortsatte det. Jeg var jo begynt å bli familiemann da med 2 barn. Og ikke gift enda, men jeg ble gift da noen år etter at jeg kom hjem igjen. Og fortsatte selvfølgelig karrieren her som trener og jobba med fotballen i mange, mange år. Og jeg fikk jo nytt tilbud fra Alta på 2000-tallet, i høsten 2005, om jeg ikke kom tilbake til Alta. Og det gjorde jeg jo. Og da var jo jeg hadde jo avsluttet min
spillkarriere selvfølgelig for lengst. Men da var jo igjen en telefon fra Alta om jeg ikke kom tilbake på nytt igjen, og nå tilbød de meg som trener, en sånn heltidstrener, for det hadde jeg veldig lyst til å prøve å være bare trener for en sånn profesjonell klubb som Alta IF var den gang. De hadde jo vært opp og ned fra første divisjon hele tiden i perioden fra 95 til 2006. De hadde rykket ned i 2005 og ønsket tilbake, og hadde da ønsket om at jeg kom dit. Og da var jeg jo der i 3 år. Fra sesongen 2006, 2007 og 2008. Og det gikk jo veldig bra da, så vi rykket jo opp i 2007. Det første året jeg var der i 2006, da ble vi nummer 2, mens andre året så klarte vi å rykke opp. Og klarte å berge oss i 2008 i første divisjon. Og da har jo Alta IF egentlig vært det ledende klubb i Finnmark, det å være enten i første eller topp 2. divisjon. Og du kan jo si at etter at jeg kom hjem fra Alta den gangen, så har jo egentlig på en måte karrieren også i forhold til det å være altså trener i en toppklubb, liksom på en måte også dala, og jeg har liksom på en måte kommet til Kautokeino og har vært delaktig i det i idretten her all min tid, også i dag, men kanskje ikke så mye som kanskje jeg hadde ønsket, men etter hvert så har jeg jo liksom sett hvor viktig det er å bistå for barn og ungdom, siden jeg, som jeg har fortalt i min historie, hvordan den har vært fra min barndom, hvor viktig det er at voksne stiller opp og er støttespillere, og det ønsker jeg også være den dag i dag, selv om jeg ikke kanskje så mye med, men jeg heier jo på de som trener. Men nå trener jeg jo ganske mye selv også, så jeg håper at jeg er sånn forbilde for barn og ungdom og andre som liker idrett, at det å være fysisk aktivt er en veldig fin ting for alle. Så det er min livshistorie, hvordan min idrett har vært, og jeg håper at det jeg har fortalt er noe som inspirerer alle å prøve å delta. Og, jeg glemte jo å si at vi har jo hatt mange gode idrettsutøvere, og den siste som kanskje har vært den som har ført Kautokeino på kartet i forhold til den moderne tida, er jo Håvard Klemetsen. Han har jo betydd veldig mye for idretten i Kautokeino. Han har jo kanskje den som har vært den som har på en måte vist at det går an å komme fra Kautokeino og være med i verdenstoppen, og han har jo virkelig gjort satt Kautokeino på kartet når det gjelder idrett, og jeg håper det kommer mange andre også etter han, og oss som har deltatt mye i idrett, at vi får idretten på verdenskartet også i fremtiden.